Yes. Velkommen. Aker Brygge. Nei, fuck it. Yes. Vi I Oslo. Vi skal spise hamburgere. Vi skal finne ut av om hypen ekte. Hva den beste burgeren I Oslo? Folk sier mye rart. Oslo vi sier ditt. VG sier datt. Jeg sier alle feil. Jeg har rett, og jeg skal finne ut av det. I dag vi på Burger Joint. Sindre med meg. Han skal spise burger, han også. Dette blir dritbra. Jeg gleder meg. Jeg kommer til å finne ut av det her I slutten av uka. Syv burgere I slutten av uka. Skal gi dere et ordentlig svar på hvor du skal gå for å få den ultimate burgerplevelsen I Oslo. Ferdig snakka. Vi går og spiser. Jeg skal ha Bacon Supreme. Bacon Supreme? Ja. Vi har bestilt burger. Jeg har bestilt en Bacon Supreme. Jeg føler at en burger uten bacon som en dusj uten shampoo eller såpe. Det funker ikke. Det var 184 spenn på burgeren pluss en pils, som obligatorisk det også, se om det mann var. Jeg kan gi et litt innsidig tips, at de griller burgerene på sånn såkalt Jasper-grill. Det skal visst være jævlig bra. Jeg, på min del, så tror jeg det bare bullshit. Burger, om du steker eller griller, så smaker det så ikke nødvendigvis noe bedre. Bacon Supreme? Ja, det meg. Greit. Burger servert. Første inntrykk, veldig bra. Jeg liker touchen oppe på toppen her, hvor det står BJ. Kan ikke få en blowjob I munnen min, for å si det sånn. Ja, delikat, ser bra ut. Jeg liker at det mye smeltet ost som liksom renner litt ned. Bacon liksom tyter ut, det bra. Litt salat, det ikke det vi kommer for liksom, men det greit med litt blad her og der. Var den god? Smooth? Mmm. Ja, kan vi si såpass at kjøttet godt og mørt, for det saftig liksom. Og så var det veldig bra stekt. Ja, bra stekt. Jeg vet ikke så mye. Det bare jævlig digg. Så en burger så jeg. God saftig. Mye smak fra kjøttet og baconet og ost og alt sånt sammen. Jævlig god dressing. Dressingen gjør litt. Dressing også litt å si. Dressing kan ikke alltid si, men det kan ha mye å si. Hvis du har et godt kjøtt som godt og mørt, som saftig, så har du litt dressing I tillegg. Så må du liksom bare... Tør anvendelse. Absolutt. Men det passer jo bra I forhold til navnene og den seksuelle referansen som ligger under der. Jeg kan ut. Så du var på møte da. Ja. Sindre, det var hyggelig at du kom. Det var veldig hyggelig. Det bra at du tar tid til å gjestanmelde burgere med meg. Vi kan vel gi deg en stor tommel opp? Ja, jeg synes vi kan gjøre det. Og en ekstra, to sløker til og med. To sløker. To sløker med øl. Nesyr. Fries koster ekstra. Til gjengjeld så var friesene veldig gode. I hvert fall når du dypper det I hjemmelaget ketchup her. Smaken den var vel egentlig veldig god. Hvis jeg skal ha noe å utsette på det, så synes jeg osten kanskje var litt, litt sånn, ikke bra nok smeltet da. Det kunne kanskje vært litt mer sånn rennende, cheesy. Den var litt sånn slapp. Det skulle vært litt mer ost I... Men smaken allikevel var veldig god på osten også, så... Ja. Det får vel en... En 5 på smak. Ok, presentasjon. Nei, jeg sier smak 5, jeg. Ja, ferdig snakka. På presentasjon så vil jeg si at de leverte ordentlig bra. De går jo for et sånn gatekjøkken-inspirert konsept. Hvor blant annet kjøkkenet formet som en liksom trailer park. De står og fryer burgere. Så at det kommer I en sånn her litt sånn... Paper, brown paper bag stil, det var kult. Delikat. 6 på presentasjon.
presentasjon, helt fantastisk. Bra paper bag, det helt ikke det. Ikke noe mer papir enn nødvendig. Bare... Jeg liker at du ser greasen ja, ja, i baggen. Så... Det fin detalj. Det fin detalj som faen. Så også som jeg nevnte I stad, den der BJ-stempelmerket på toppen, det var sånn der... Det var kul. Det var en kul effekt da, da vet du liksom hva du spiser og hva du får I deg på det. Osten så litt svett ut på presentasjonen, så så osten litt svett ut. Og det trekker den stjerne og gir det. Derfor får du ikke seks av meg. Og får bare fem. No sex, only five. Null sex, kun femmer. Fordi osten var svett. Selv om osten skuffet litt, så leverte både... smaken og presentasjonen såpass høyt at overordnet karakter og man også tar inn stedet og konseptet blir en solklar sekser. Presentasjon, osten litt sett, trakk litt ned. Jeg vil ikke sette for høy score I forhold til neste, så jeg vil gi det en karakter 5. Som burgerkonsern jeg så har jeg en viss standard, jeg må også ha en viss standard, men jeg ga den 5, for den var ganske god I forhold til mye av det jeg smakket I denne byen her. Så jeg ganske fornøyd, god og mett, men vi har fortsatt en del andre steder å teste, så det kan fort bli nedgradert, men det kan også fort bli oppgradert. Det får vi I slutten av uka, så... Mens I morgen, så jeg takker for Sindre som gjesteanmelder I dag. Og I morgen det Tormod Crazy Fingers, eller Timod Crazy Fingers som skal være til hjelp, så vi får se hva han har å by på av smaks, av hans smaksganer fungerer. Så, over and out fra Aker Brygge.